Bertha, kjære Bertha, du er en deilig maskin. Og alle som arbeider her er glad for hjelpen din. Åh, Bertha, kjære Bertha, det er ikke noen som deg. Og når vi programmerer deg, så går det i en feil. Du sier aldri nei, vi vet vi kan stole på deg. Om dagen er det klikk, om natten røde blink fra en glad computerhjerne. Noen har sagt at du er et geni, og jeg tror på det så gjerne, gjerne. Åh, Bertha, kjære Bertha, ja, du er noe for seg. Og når vi programmerer deg, så går det ingen feil. Du sier aldri nei, vi vet vi kan stole på deg. På fabrikken til Spottiswood og kompani lager maskinen Bertha puslespill denne uken. Ted stikker bildet inn i den ene enden. Og så deler Bertha bildet opp i små biter. Dette er Roy. Han sjekker puslespillene. Nell pakker dem i esker. Og Flo stabler dem oppå hverandre. Nesten synd å dele opp sånne pene bilder. Men det er jo de å sette dem sammen igjen som er morsomt. Men hva gjør man med puslespill når man har satt det sammen? Da tar man bitene fra hverandre og begynner forfra. Det synes jeg høres nok så dumt ut. Hei, det er et hull i dette her. Da er det en bit som mangler. Det har du rett i. Hei, Ted! Stans, Bertha! Se der! Det er en bit som mangler. Her på midten. Unnskyld. Vi finner aldri i verden den biten. Hvorfor ikke? Fordi vi ikke vet hvordan den ser ut. Det var en del av et tre som manglet. Nå husker jeg det. Ja, men hvilken del? Tre var stort. Det var grener og blad på den. Hør du her. Hvis det mangler en bit av puslespillet, så må den ligge inn i Bertha. Kom igjen da, Bertha. Hvor er den biten som mangler? Jeg kan ikke se den. Hvorfor skjønner du ikke et nytt bilde igjennom? Da løsner kanskje den biten som mangler. God idé, Roy! Den biten som mangler kommer herfra opptredd. Så pass på! Kom nå, Bertha! Det mangler en bit her også. Hvorfor du? En bit av himmelen. Hvor? Her. Unnskyld. Først mangler det et stykke av tre, og nå et stykke av himmelen. Lurer på hva Bertha driver med. Mystisk. Litt av et puslespill. Akkurat. Fra der har vi svaret. Så fint da. Hør her. Hvor mange puslespill har Bertha laget i dag, Flo? Fire esker med ti hver. Det blir 40. Fire denne her, og det blir 44. Og to her. Det blir 46, ja. 46? Du, Roy, manglet det noe i andre puslespill? Jeg er ikke sikker. Jeg så ikke på alle sammen. Men det er din jobb å gjøre det. Jeg kan vente på at det manglet en bit i alle puslespillene. Nå, Bertha, hvor mange puslespillbiter har du der inne? Det er noe så rart. De løse bitene danner et annet bilde. Jeg visste ikke at Bertha drev med puslespill selv. Du er klar over hva vi er nødt til å gjøre? Hva da? Åpne alle eskene og legge sammen alle puslespillene slik at vi kan se hvilke biter som mangler.
Ja, det kommer til å ta en evighet. Vi kan ikke la det bli solgt med bits og bagler. Tett i gang. Og det er noe morsommere enn å pakke, da. Og stable på plass. Hva er det du har funnet på nå, Bertha? Oppe på kontoret gjør direktør Wilmake og frøken McClackert i værelse klar til å ta imot malerne. De dekker til alle møblene så det ikke skal komme maling på dem. Utmerket! Alt skulle være tildekket nå. Men hvor blir det av malerne? De skulle vært her nå. Telefonen ringer. Ja, jeg hører det, frøken McClackert. Hvor er den? Står den på skrivebordet ditt? Nei, men den står på gulvet et sted. Men hvor på gulvet? Ja, det kan jeg ikke huske. Ja, vi må finne telefonen så vi kan svare. Kanskje det er en viktig samtale? Åh, jeg er så lei for det. Ja, den er et sted der borte. Så, ta det med ro. Hør nå her. Jeg kryper inn under den enden av lakenet, og du under der borte. Den som finner telefonen først, den tar den. Kom så! Oh. Jeg har den, frøken McClackert. Hallo? Ja? Det var synd. Vel, takk for at dere sa ifra. Adjø. Hvor er du, frøken McClackert? Her borte. Hvem var det som ringte? Det var malerne. Hva var det de ville? De ringte og sa at de ikke kom i dag. Nei. Noen her som har lyst på en kopp te? Ja. Ja, takk. Men nede i fabrikken har ingen tid til å tenke på te. Jeg tror mesteparten av dette puslespillet er borte. Nei, jeg er sikker på at det bare bagler et bit fra hvert av dem. Du er ikke så flink med puslespill som jeg, Flo. Jeg er nesten ferdig med mitt, jeg. Har du funnet den biten som mangler, da? Jeg kan da ikke gjøre det når den ikke er her. Formannen Duncan tror visst at alle bare leker. Nå da, hva skal dette bety? Er det lekestua? For Duncan, vi leter etter biter av puslespillet som er borte. Vi må sjekke alle eskene der. At de der borte også. Og de der. Og det kommer til å ta en evighet. Mangler det biter i puslespillene, sier dere? Bertha har holdt igjen en bit fra hvert av spillene, og nå lager hun sitt eget puslespill. Ja, så gjør hun det. Vært uskikkelig igjen, Bertha! Jeg tror bare hun synes puslespill er gøy, Duncan. Det der går ikke. Det vil ta dere en uke. Hvis Bertha er så glad i puslespill, hvorfor overlater ikke dere det til henne? Kjempegod idé, Duncan. Hvorfor tenkte ikke jeg på det? Det er sånt en venter seg av en formann. Oppe på tegnekontoret holder ingeniør Sprott og Tracy på med å tegne en ny maskin. En malemaskin som kan male kontoret på rekordtid. Tror du den vil virke? Uten tvil. Jeg skal ta tegningen min og la rulle og gnikkemaskinen lage den. Tror du at jeg kan få lov å tegne min egen maskinsprat? Vær så god. Men det er min som vil virke. Hva kan vi ha som vil gjøre jobben skikkelig? Lett å ta i bruk, og som gjør det vi sier riktig. En taleoverføringsmaskin, det har vi bruk for. Noe jeg kan finne på som går i et år. En taleoverføringsmaskin, det har vi bruk for. T-O-M, ja, T-O-M. En taleoverføringsmaskin, det skal vi få snart. En superliten robot som kan bli kamerat. En taleoverføringsmaskin, jeg kaller Tom, ja, T-O-M. På riktig program. Men jeg må skynde meg å starte nå, så jeg kan få det gjort. For når jeg blir helt ferdig, vil alt det andre gå fort. En tale
Overføringsmaskin, det skal vi få snart. En superritmrobot som kan bli kamerat. En taleoverføringsmaskin, jeg kaller Tom, ja. T-O-M, og det skal bli gøy. T-O-M, og jeg kan nesten ikke vente. T-O-M, og det skal bli fint. T-O-M, og jeg skal gi ham øyne. Det var det siste puslespillet. Ja, vi er også ferdige. Er alt på plass, Roy? Ja, alt sammen. Lyst på det siste, Flo? Ja, gjerne. Vel, vel. Legg de esken ned, så er vi ferdige. Godt arbeid, Bertha. Hei, Ted. Oh, hallo, Tracy. Hva kan jeg gjøre for deg? Tror du du kan få Bertha til å lage denne? Heisan, det er jo en robot, jo. Hva skal du med en robot, Tracy? Sprott har konstruert en malemaskin, men jeg mente at med en robot kunne vi få utført alle mulige slags småarbeider på fabrikken. Kan den hjelpe med pakken? Eller med å stable? Ja, den kan til og med hjelpe deg med å feie, Roy. Flott! Jeg kan trenge litt hjelp. Vel, vel. La oss se hva Bertha kan få til her. Maskin til Sprott så ut til å gjøre godt arbeid. En fin oppfinnelse, Sprott. Vi kan male fabrikken på rekordtid med den. Det var det som var meningen. Punchid, vil du stanse maskinen når den kommer til døren? Jeg er lei for at det ikke lar seg gjøre, Sprott. Åh, nei. Noe har gått galt. Du vil nok få en grønn dør, frøken McLaggerty. Men jeg vil ikke ha en grønn dør. Jeg skal skynde meg å åpne døren. Da har ikke maskinen noe å male. Slå av maskinen, Punchid. Slå den av. Jeg beklager å måtte si at det kan jeg ikke. Helt ned med spaken. Det har jeg gjort. Nå skyver jeg spaken opp. Nei, ikke gjør det. Virker det sprått? Nå hadde Bertha laget roboten til Tracy ferdig. Så der er du, Tracy. Akkurat i tide. Var det noe sånt du hadde tenkt deg? Akkurat sånn, Ted. Hva skal den hete, Tracy? Vel, siden man kan fortelle den hva den skal gjøre, så vil jeg kalle den Tom. T-O-M. Taleoverføringsmaskin. Ha sted med deg, Tom. Heisan. Bra gjort, Tracy. Si meg, tror du Tom kunne ta på seg en malejobb? Ja, det tror jeg. Tom, vil du male veggene oppe hos frøken McLaggerty? Nyttig liten fyr. God gamle Bertha. Hun klarer brasene.